Posso dire? Ruben! Sträck tillbaka! Är det en man som skiter? På vilken ö? Att det inte finns land som lever. I dag får vi vite at ABB er utilregnelig, og hva betyr det? At han er for syk til å straffes, kanskje? Det har kommet en ny rapport nå. To nye rettspsykiatere har konkludert med at han er tilregnelig. Vi mennesker har en fantastisk evne til å takle det vi møter. Mange ganger har jeg tenkt, så godt at vi ikke vet på forhånd hva som skal skje oss. Da spørs det om vi hadde greid å finne den kraften som plutselig er der når noe vondt rammer. Og vi på et eller annet vis langsomt må forsøke å reise oss igjen.